I denne filmen skal vi vise deg hvordan du kan lage en romantisk oppsetning. Dette trenger du. Krølltang og spenne. Produktene du trenger Define Dry Shampoo og Define Hairspray. Define frisør Jon Inge Lilleng skal nå vise deg hvordan du lager frisyren. Spray håret med tørrshampo for å preppe det. Sett vekk overhåret med en spenne. Ta en seksjon hår av gangen og spray godt med hårspray før du krøller håret med en stor krølltang eller rettetang. Fortsett med å krølle overhåret del for del. Bøy hodet fremover og rufs håret med fingrene samtidig som du sprayer godt med hårspray. Start bak det ene øret og tvinn håret hele veien. Ta med mer og mer hår etter hvert, og fortsett til du kommer til det andre øret. Fest med spenner. Sett spennene i kryss, så sitter de bedre. Spray over med hårspray for å feste frisyren og redusere småhår. Løsne håret lett for en mykere look.